en pioner uten like. Han er en skikkelig livlig syngende forsyner, og han har altså, bare hold dere fast her, nå skal jeg bare lese litt her. Han har plantet menigheter, han underviser, han er rektor på Bibelskolen Troens Bevis Bibel- og Misjonsinstitutt. Han driver med evangelisering og misjon gjennom Jesus Revolution. Han er altså grunnlegger og pioner av flere organisasjoner. Han har startet en ny generasjon, Israel Next, Jesus Revolution, Day and Night. Jeg tenker bare, hva er det denne mannen ikke er villig til å gjøre når Gud taler? Det er så sterkt. Det er så, tenk at vi kan ha en sånn leder blant oss. Og han er en gave til Norge og en velsignelse for verden. Så det er en stor glede for meg å da ønske velkommen min pastor, Stefan Kristiansen. Det er jo fantastisk å få lov til å være på symposiet, men jeg synes det er liksom litt spinkelt med talere, Bjarte. Bare 44 talere på to dager. Veldig herlig å få lov til å være taler nummer 21 i dag. Og jeg ser jo at jeg taler liksom til SISU-gjengen når det gjelder kristne møter. Utholdenheten er fantastisk. Oppmerksomheten er på topp her på fredagskvelden. Jeg gleder meg til å få dele med dere. Det er et privilegium. Takk skal dere ha for invitasjonen. En glede å få være her. Jeg har en litt introduksjon som kanskje er litt spesiell, for overskriften på min innledning, det er: hvordan skal man splitte en bevegelse eller et kirkesamfunn? Det kan jo være at noen er litt interessert i det. Kanskje noen vet litt om hvordan man skal splitte en menighet. Det er liksom ett nivå, men det finnes et helt annet nivå vi skal snakke om her i dag. Altså, hvordan skal man gå fram for å splitte en kristen bevegelse eller et kirkesamfunn? Nummer én. Form en fraksjon som tolker Bibelen på en annen måte enn det de andre gjør. Og fokuser på hvordan samfunnet har endret seg når det gjelder LHBTQ, og det kommer kanskje flere bokstaver etter hvert, og tenkningen rundt kjønn og ekteskap. Nummer to. Arbeid aktivt for at denne fraksjonen blir større og større. Nummer tre. Få med deg kunnskapsrike og anerkjente ansatte ledere til å underbygge at dette synet er like holdbart som det andre, og fokuser på at du står på kjærlighetens side, i motsetning til disse med det tradisjonelle synet. Nummer fire. Krev retten til å diskutere dette i bevegelsen eller kirkesamfunnets fora, ettersom det er viktig at alle stemmer blir hørt. Begynn gjerne forsiktig, men etter hvert som du får medvind, dra på med litt tyngre skyts. Nummer fem. Sørg for at det finnes nøkkelpersoner som har tid til å jobbe bare med dette, i motsetning til fortvilede lokale pastorer som har tusen ting å tenke på. Nummer seks. Få fram historier om mennesker som har levd i denne livsstilen, og som kjenner seg ukjærlig behandlet og utstøtt av sin sammenheng, fordi de praktiserer en slik livsstil. Dette skaper nemlig sympati i massene, som forstår seg mye bedre på en historie om et ulykkelig menneske enn kompliserte teologiske verker. Nummer sju. Du har de fleste medier på din side. Sørg for å bruke dem. Det byr ikke på problemer å finne medspillere. Og dette gir deg en plattform som er proporsjonalt mye større enn din ordinære innflytelse. Gratulerer! Splittelsen av bevegelsen eller kirkesamfunnet er nå på godt vei. Om du lurer på om det funker, så bare se til United Methodist, eller den anglikanske kirke rundt omkring i verden, eller den amerikanske grenen, den episkopale kirke i USA. Det fungerer veldig bra å splitte menigheter og bevegelser på denne måten. Det var innledningen. Kåre Kristiansens minnepris til Päivi Räsänen sier veldig mye til oss som er kristne ledere.
Den som i dag får Kåre Kristiansens minnepris står jo opp som riksdagspolitiker i Finland for sannheten, skaperverket, skaperordningen, ekteskapet mellom mann og kvinne. Og hun har jo blant annet da twittret et bilde av Bibelen fra Romerbrevet kapittel 1. Og jeg tenkte det kan jo være litt fint å lese hva det står. Vers 18. For Guds vrede åpenbares fra himmelen over all ugudelighet og urettferdighet hos mennesker som holder sannheten nede i urettferdighet. For den kan vite om Gud ligger åpen for dem, for Gud har åpenbart det for dem. For hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet har vært synlig fra verdens skapelse av. Det kjennes av hans gjerninger for at de skal være uten unnskyldning. For en av de kjente Gud æret og takket de ham ikke som Gud. I stedet ble de tomme i sine tanker, og deres uforstandige hjerter ble formørket. Mens de ga seg ut for å være vise, ble de dårer. Og de byttet bort den uforgjengelige Guds herlighet mot et bilde, en avbildning av et forgjengelig menneske og av fugler og firbente dyr og krypdyr. Derfor overga også Gud dem i deres hjertes lyster til urenhet, til å vanære sine kropper seg imellom. De byttet bort Guds sannhet mot løgnen, og æret og dyrket skapningen fremfor skaperen, han som er lovprist i evighet. Amen. Derfor overga Gud dem til skammelige lidenskaper. Kvinnene deres byttet om det naturlige samliv med et som er mot naturen. Og på samme vis forlot også mennene den naturlige omgang med kvinnen og brant i sitt begjær etter hverandre. Menn drev skammelig utukt med menn og fikk på sin egen kropp den straffen som var uunngåelig på grunn av deres forvillelse. Og ettersom de ikke brydde seg om å eie Gud i kunnskap, overga Gud dem til et udugelig sinn, så de gjør slik som ikke sømmer seg. Slik lyder Herrens ord. Det hadde vært fantastisk, baby, om den twittermeldingen som du twittret med en kommentar til bildet av Bibelen fra Romerbrevet 1, ble retweetet av 10.000 finner. Da ville riksadvokaten fått litt å holde på med. Det store spørsmålet er jo om Bibelen blir en forbudt bok, slik den var i nabolandet Russland under kommunisttiden. Men hør, det er en historisk ironi at vi har rakryggede politikere samtidig som vi har pastorer og teologer som rygger. Vi har jo kommet dit nå at vi forventer at kristne politikere skal være tydelige, men hva med kristne ledere og lærere i Guds rike som skal lede det som 1. Timoteus 3,15 kaller Guds hus, den levende Guds menighet, sannhetens støtte og grunnvoll? Judas brev sier i vers 3, «Dere kjære mens jeg var ivrig opptatt med å skrive til dere om vår felles frelse, fant jeg det nødvendig å skrive til dere for å formane dere til å stride for den troen som en gang for alle er overgitt til de hellige.» Her snakker vi om oss som kristne, de ulike bevegelsene i kirkesamfunnet i Norge. Og vet du hva? Jeg er så glad for å kunne si på et arrangement som bærer navnet Oslo i seg. Jeg liker det. Oslo Symposium i Oslo. Og jeg er glad for å kunne si som en som har vært leder i Guds rike i denne byen i nærmere 30 år. I denne byen tror vi på Bibelen. I denne byen tror vi at Bibelen fortsatt betyr det samme som den alltid har betydd. Jeg trodde aldri jeg skulle komme til et punkt hvor det skulle bli nødvendig å si dette, men vi tror selvsagt at ekteskapet er mellom mann og kvinne, og vi må stride for den troen som en gang for alle er overgitt til neste generasjon.
Vi trenger tydelig tale for neste generasjon. Vår tids store spørsmål kan ikke møtes med stillhet lenger. Vi skal ikke ha forvirring, usikkerhet og uklarhet, men vi skal ha tydelighet, trygghet og klarhet i teologiske spørsmål. Og hvis noen frikirkelige ledere også nå mener at vi skal forandre dette, så er spørsmålet: hvordan skal det se ut i menighetens barnekirke? Hvordan vil det se ut i ungdomsarbeidet? Hvordan vil det være på talestolen? Jeg hører stadig at man bruker ord som kvalitetssikring. Det er jo fine ord i vår tid når det gjelder både menighetsplanting og menighetsarbeid, men spørsmålet er, hva slags kvalitetssikring trenger vi? Kanskje vi skulle tenke sånn at enhver pastor som skulle tiltre i en menighet bør spørres om sitt syn på ekteskapet, som igjen er synet på Guds ord, som igjen er synet på Gud. Gud, vær Gud undergitt, sier Jakob kapittel 4, vers 7. Jeg tenker at norske pastorer og prester trengs å spørres med all tydelighet før de får gå inn i sin gjerning. Tror du på Bibelen? Vil du undervise Guds ord? Står du på skapelsesordningen, ekteskapet mellom mann og kvinne, sånn at ikke grassrota blir lurt? Jeg synes det er også veldig interessant å tenke som pinsevenn. Hva ville T.B. Barra tenkt og gjort og skrevet mot en lærer som han mente var ubibelsk, eller var med John Wesley, eller var med William Booth i Frelsesarmeen? Hør nå her. Dette har ikke å gjøre med en tematikk som er isolert til å handle om ekteskap og kjønn. Det griper inn i alt. Gudsbilde, skaperordning, barn, ungdom, sjelesorg, forbønn, for ikke å si misjon. Det er noen som har sagt at om man ikke har visjon for misjon, så er det fordi man har en kristendom som ikke er verdt å eksportere. Det er bra sagt, men spørsmålet er, hva slags kristen tro skal vi eksportere til nasjonene? For det her går så mye dypere. Når disse kreftene, og hør, vi har ikke kamp mot noe menneske, men vi har kamp mot ideologier og krefter som banker på døren, også nå i frikirkeligheten i Norge, og i pinsebevegelsen som jeg er en del av. Og vet du hva? Det må bekjempes. Jeg tenker også på den globale pinsekarismatiske familien, som faktisk er på 600 millioner mennesker, og det å tenke at det er greit å være praktiserende homofil eller lesbisk så lenge man er trofast. Det er et ikke-syn. Det eksisterer knappest. Og det får meg til å tenke på at vi som nasjon og Norden, Skandinavia, også har våre kulturelle blindsoner. I Sør-Afrika i sin tid så hadde man mange oppriktige kristne som forsvarte apartheid med Bibelen i hånden. Man var blitt kulturelt forblindet fordi at man var så totalt identifisert med den kulturen man var en del av. I Italia så er svart økonomi blant kristne menigheter helt normalt. Helt enkelt fordi den svarte økonomien er så stor og så akseptert i storsamfunnet som det er, og det er ingen overdrivelse. Og spørsmålet for oss er jo her, hvordan kan kristne ledere forsvare det? Men spørsmålet vårt er, hvilke kulturelle blindsoner har vi i Norge, i det sekulære Skandinavia? Å tenke at ekteskapet i en kristen kirke ikke lenger er forbeholdt mann og kvinne, er et resultat av en historisk unnfallenhet. Og det er akkurat som at vi har håpet at dette bare skulle gå over, uten å innse at den radikale kjønnsideologien spiser seg inn på stadig nye områder. Så er spørsmålet, hva med samfunnet vårt? Hvordan skal vi som kristne tenke rundt vårt samfunnsengasjement i det som har å gjøre med LHBT? Vi vet jo at en menighet skal våke over sin lære, at den er i overstemmelse med Guds ord, men hva gjør vi når lovgivningen og kulturen til de grader rammer de svakeste, de forsvarsløse, de som ikke har mulighet til å heve sin stemme? Hør! Vi er samfunnsborgere, og Paulus han har gitt oss et forbilde i det å bruke sin rett som en romersk borger. Og her er et slags litt sånn, kanskje sært tankeeksperiment. Men la oss si noe om islam og sharia. Vi vet jo at islam ikke trekker grensen mellom spesifikt religiøst og sekulært liv. Vi vet jo at i noen utlegninger av sharia så regulerer den ikke bare religiøse ritualer, men også svært mange aspekter i dagliglivet, som for eksempel leveregler og status for menn og kvinner, at menn også kan ha flere koner, og så videre, og så videre. Og la oss bare se for oss at
det ble sånn i Norge. Dette er altså en fiksjon, dette er et tankeeksperiment, men at muslimer kjempet for eller propagerte for at islam skulle bli obligatorisk i norske barnehager. Kulturen, tenkning, menneskesyn, kvinnesyn, tro, lære, fire hustruer og så videre. La oss se for oss at man skulle ha parader i barnehagene med muslimske flagg og symboler. Ville folk protestere? Vil vi si, vi respekterer dere, dere har deres syn, men mine barn skal ikke påvirkes av dette? Spørsmålet er jo om det er det samme som nå skjer gjennom den ideologi som gjør seg gjeldende i norske barnehager og skoler. Hør på det her. Jeg hadde gleden av å reise med Arild Edvardsen de siste 10 årene som han levde. Og han introduserte i 2004 et nytt begrep i norsk offentlighet. Han uttalte den gangen: «Jeg er sjokkert over at det finnes sekulære fundamentalister i dagens Norge som vil påtvinge annerledes troende sekulære sharia-lover.» Og det hadde å gjøre med politikernes innblanding i hva kristne menigheter kunne forkynne når det gjaldt homofili. Og er et sitat fra dagen, og det er Arild Edvardsens sitat, at fra 2004, at når vi nå hører uttalelser fra ledende AP-folk som Trond Giske og Carita Bekkemellom Orheim mot kirkesamfunn som har trosregler for medlemskap, blant annet om familie og sex, vil konsekvensene bli katastrofale for religionsfriheten og organisasjonsfriheten, mener Edvardsen, og sikter til debatten den gangen om Misjonsforbundets retningslinjer overfor homofile. Og da er det daværende forstander Sveinung Lorentzen i Misjonsforbundet, som sier til Vårt Land i 2004, at forbundet nå har konkludert med at Bibelen avviser enhver form for homoseksuell atferd, og han sier til Dagsavisen: «Jeg forventer at menighetene er lojale og følger retningslinjene.» Men tenk litt på dette her. Sekulær fundamentalisme eller sekulær sharia, altså det totalitære, dette må du underkaste deg. Jeg ruslet rundt på Nordnes i Bergen her for noen dager siden og gikk forbi en barnehage som hadde Nasse Nøff i det ene vinduet, og som hadde regnbuen med overskriften «Mangfold» i den andre. Er det greit med pride-parader i barnehagen? Er det greit med pride-markeringer i undervisning i barneskolene? Er det riktig å ha opprør mot barnehager som arrangerer pride-parader? Jeg skal høre en litt interessant ting. Det her er nettstedet Samfunnsrevolusjonen, Samlivsrevolusjonen, som har sitert fra avisen Gudbrandsdølen Dagningen, som har hatt turen til Hammermo og Lillehammer for å få et innblikk i hvordan den oppfyller samfunnsoppdraget om toleranse og respekt for mangfold. Og i en reportasje 11. februar 2020 kan styreren Marianne Norseth i denne barnehagen fortelle at hun ikke vet om andre barna, ikke vet om andre barnehager er så tydelige i sin feiring av pride og kjønnstematikk som de er, men i Hammermo barnehage er det liten tvil om hvilket budskap som forkynnes. Ingen skal beskylde barna i Hammersmo FUs barnehage på Lillehammer for å ha et snevert verdisyn, slår GD utsendte medarbeidere fast. I vinduen i barnehagen er det klistret opp fargerike tegninger i alle regnbuens farger. Budskapet er klart, kjærligheten kjenner ingen grenser. Bare se her denne boka, sier lille Mille til journalisten. Vilma har 2 mammaer, og det går an å ha 2 pappaer også, sier han. Og de andre barna nikker. Sånn er det bare, synes de. Barnehagestyrer Marianne Norseth er ifølge GD såre fornøyd. For en av barnehagens oppgaver er å lære barnas toleranse og betydningen av mangfold. Hun sier til GD at gjennom året tar opp ulike spørsmål som har med verdisyn å gjøre. Denne gangen startet det hele med at de snakket om forelskelse, et tema som barna ifølge Norseth er veldig interessert i. Og hun kan fortelle at det etter hvert har blitt et utvidet begrep hos barna, for barna har jo oppdaget at den skjer i alle former. Norseth sier til GD at hennes inntrykk er at foreldrene synes det er greit at barnehagen har dette på dagsordenen. Hun sier at det handler om å bli bevisst på det kan være annerledes og ukjente samlingsformer, samt akseptere det uten fordommer. Har dere vært forelsket noen gang, spør journalisten fra GD-barna. Å ja, svarer Hanna. Da blir man veldig varm, kanskje litt svett i panna også, men det er en god følelse. Jeg har vært litt forelsket i Luca og litt i Miriam. Jeg liker dem begge to. Og hvis 2 mammaer ønsker seg barn, så må man ha det med en mann til, det er de enige om. Men Hammermo-barna forteller med den største selvfølgelighet om donorer og surrogatmødre. De blir barn av det uansett hvem som er foreldre, slår barna fast. Alt går an for journalisten vite, til og med at gutter går med skjørt og har neglelakk.
Barn har latt seg inspirere av den fargerike Pride-logoen. Den viser galleriet i vinduet med all tydelighet, fantasi, fri og fargerik dressur. Om at lille Mathilde kan fortelle GDs utsendt at hun til og med har gått i Pride-paraden i Lillehammer i fjor, og at hun var pyntet med glitter i ansiktet og fint flagg i hånda. Men hva er Pride, spør journalisten? Jo, det er jo festen hvor vi feirer kjærligheten, er svaret han får. Vil vi dette? Skal kristne foreldre akseptere at deres barn utsettes for dette? Det her er indoktrinering på godt kommunistisk vis. Og biskop Edvard Grabovenko i Russland skriver til finske myndigheter sammen med kirkeledere fra en rekke tidligere kommunistland når det gjelder saken med Päivi. Han skriver at det kan jo ikke være sånn at man er ute fra kristne overbevisninger skal frykte at man blir sensurert eller at man blir etterforsket for kriminell virksomhet. Og så skriver han: vi ber for visdom for Finlands regjering til å stå imot de neokommunistiske bevegelsene som prøver å ødelegge den urgamle kristne grunnvollen i Europa. Hvordan kan de bruke et sånt uttrykk? Fordi de har vokst opp under kommunismen. De har opplevd hvordan det er å leve under sensur, med forhør og med forventning til at man skal være tro mot statens ideologi. Hva blir det neste? Anne og jeg satt og snakket med et ungt par som kunne fortelle at den 4 år gamle gutten, mammaen hadde hørt at han gråt en stund etter leggestunden. Hun går tilbake til gutten og sier: hva er det for noe, gutten min? Mamma, må jeg bli en jente når jeg blir stor? Ja, for det hadde han fått høre i barnehagen. Dette er overgrep. Og dette kan ikke fortsette på vår vakt. Dette må vi kjempe mot, vi må gjøre opprør mot det, og vi må kjempe for alt hva vi har kjært, for å redde neste generasjon for ødeleggelse. Ja da. Tenk at vi får leve akkurat nå, folkens. Det er jo fantastisk. Herren regner med oss. Til slutt, litt valgkamp. Går det greit? Det har vært så veldig dreis på valgkamp her i dag, altså. Ja da, det skulle jo bare mangle. Jeg er jo ikke enig i KrF med alt da. Men jeg er overbevist om at det er bra for Norge at KrFs stemme er tydelig til stede på Stortinget, også etter valget. Hør her. Jeg tenker at vi trenger KrFs stemme for evangeliesentrene og annet kristent arbeid. Jeg tenker at vi trenger KrFs solidariske alkoholpolitikk. Jeg tenker at vi trenger engasjementet for kristne konvertitters rettssikkerhet på Stortinget. Vi trenger et ja til Liberparti på Stortinget. Og vi trenger noen som står opp for familienes valgfrihet og for kontantstøtten. Vi trenger en stemme for friskolene. Vi trenger en partileder på Stortinget som ikke går i Pride-tog, takk skal du ha, Ropstad, og som våger å være uenig med FRI. Vi trenger noen som jobber mot aktiv dødshjelp på Stortinget, og vi trenger noen som taler kraftfullt mot det flertallet av partier som har sagt de vil utvide abortgrensen fra 12 uker til 18 eller 22. Jeg tenker at den aller beste måten å vise sin motstand mot dette angrepet på menneskeverdet er å bidra til det tydeligste ja til Liberpartiet på Stortinget som styrkes ved valget. Hør, vi trenger at KrF fortsetter å presse de andre partiene gjennom at de hver stortingsperiode fremmer et grunnlovsforslag om retten til liv fra unnfangelse til en naturlig død. Det partiet som kjempet mot tvillingabort og vant, det partiet trenger vi på Stortinget. Og så er vi glad for at når det gjelder konverteringsterapi, så var KrF det eneste parti som stemte mot en utredning av noe slikt. Og når alle andre partier stemte for en slik lov, så meldte ikke KrF seg ut, men kjempet for at lovutkastet ikke skulle gripe inn i bønn og sjelesorg og utfordre trosfriheten, som andre partier var villige til å gjøre. Vi trenger noen som jobber slik, og noen som tar med seg kristne verdier inn i Stortinget og regjering i det daglige arbeidet. Takk for meg. Thank you.